Dirigent, kjære landsmøte. Det er et av de mest traumatiske overgrep et menneske kan utsettes for. Det er nesten ingen som anmelder, og under 1% av overgriperne blir domfelt. Det jeg snakker om er voldtekt. Offre for voldtekt kan være hvem som helst. Voldtekt er en svært alvorlig forbrytelse som rammer ens personlige frihet, moral og karakter. Voldtekt gir ofte omfattende og langvarige psykiske lidelser, og mange utvikler posttraumatisk stresslidelse. De psykiske reaksjonene etter en voldtekt regnes på lik linje som reaksjonene etter krig og tortur. Høsten 2011, da ble en god venninne av meg utsatt for voldtekt. Hun visste hvem overgriperen var, men allikevel så anmeldte hun ikke saken. Hun sa til meg at det å ta saken videre ville føles som et nytt overgrep. Politiet kommer aldri til å ta det seriøst nok til at han blir tatt. Det at noen som har blitt utsatt for noe så grusomt som en voldtekt, ikke ser noe hjelp i systemet, er en skam. Hva skjer med rettsoppfatninger til ofrene? En gjennomgang av dommer fra Høyesterett viser at norske domstoler stadig oftere bruker samfunnsstraff. Det betyr at man slipper ubetinget fengsel i saker med svært grov og uprovosert vold, der offeret påføres varig skade. Til og med saker som har en strafferamme på mer enn 6 år, som er grenser Stortinget fastsatt i lovverket, kan ende med samfunnsstraff. Offrene blir glemt, mens gjerningsmennene stadig slipper billigere unna. Voldtekt er ikke bare en uheldig hendelse. Det er ikke riktig at voldtekt skal bli feid under teppet. Voldtekt er en forbrytelse, og den skal straffes. Sørlandet er tilreisende område, og på Sørlandet øker overfallsvoldtektene. Tigging blir et større og større problem, og ifølge politiet er tiggerne etablerte kriminelle. Om de begår en kriminell handling, så får de ikke plass i varetekt fordi fengselskapasiteten er for liten. Og på grunn av manglende varetektsplasser er faren stor for at voldtektsmenn går fri i vente på soningsplass. Politiet bruker også masse ressurser på å transportere fanger til Rogaland. Derfor må vi bygge et privat fengsel på Sørlandet nå. Stortinget må åpne for dette, og jeg utfordrer stortingsgruppa til allerede i høst få fortgang på denne saken. Takk.